Ja, takk for det. ISIS, ja. Vi har fått ISIS. Skal jeg komme tilbake igjen til hva er? Men som Signe sier, vi har fått veldig mye skryt. Og så har vi fått en del veldig gode råd om hva vi bør gjøre videre. Så det jeg tenkte skulle snakke litt om, så å si historikken til Mariano, og si litt om hvordan det har utviklet seg, litt om ISIS, hva de skulle evaluere, trekke inn hovedtrekk fra rapporten, og dette er rapporten, den er ca. 270 sider, så jeg har bare plukket ut hovedpunktene derfra. Og så til slutt skal jeg snakke litt om veien videre da. Mange tenker at Mariano startet sånn i 2005 eller 2006. I juni 2005 så kom revidert statsbudsjett, og da kom det en beskjed om at Mariano skulle starte opp. Vi fikk en bevilgning på 5,1 millioner, og i oktober samme år så kom beskjeden om at vi fikk 23,4 for 2006. Og i 2006 så kom også forvaltningsplanen for Lofoten og Barentshavet. Men dette var jo ikke noe som på en måte bare startet av seg selv den gangen der. Forløperen, den startet egentlig tilbake igjen i 1990. Da kjørte NGU og Kartverket og Havforskningen, Kjemi, Universitetet i Bergen, det som den gang het SFT, Statens forurensningstilsyn, som nå er Miljødirektoratet, Oljedirektoratet og NP, kjørte et stort prosjekt i Skagerrak, som var ganske nyskapende på den måten at man begynte for første gang å ta i bruk batometri, altså flatedekkende dybdemodeller, som et viktig verktøy for å forstå hva som var på havbunnen. Så det var et prosjekt som ble kjørt frem til 1996, resulterte i en stor rapport, felles rapport, tverrfaglig. Mellom 1998 og 2005 så var det det som vi kan kalle for en slags pre-Mariano. Det sammenfalt med utviklingen av forvaltningsplanene for Lofoten Barentshavet. Og det ble også kjørt et forskningsrådprosjekt som heter SushiMap, i ledelse av Jan Helge Fossø fra Havforskningen, som begynte å forberede det metodiske grunnlaget for hvordan man skulle gjøre den type kartlegging som vi foreslo i Mariano-programmet. Fordi at på den tiden vi foreslo Mariano-programmet, så fantes det ikke et eneste eksempel globalt på tilsvarende programmer. Det var litt aktivitet som det var nyttig å hente kunnskap fra i Kanada blant annet. Pitte litt i USA, men vi var den gangen helt i fronten. Så etter hvert så har jo det utviklet seg. Vi begynte som nevnt i 2005-2006. Begynte med 23,4 millioner i 2006. Etter hvert så økte det jevnt og trutt. Kom et hopp i 2011 i forbindelse med at Russland og Norge ble enige om delelinjen i de østlige delene av Barentshavet. Da kom det ca. 30 millioner i tillegg. Og siden den gang så har budsjettene økt til litt i overkant av 100 millioner, som vi da forsøker å forvalte på den beste mulige måten. ICES, International Council for the Exploration of the Seas, det er et nettverk av mer enn 5000 marine forskere, fra mer enn 20 land og fra mer enn 690 institutter rundt omkring i verden. Driver en rekke grupper og komiteer, men først og fremst så er kanskje dette en organisasjon som bidrar med kunnskap og råd i forhold til å sørge for at havene forvaltes på en god måte, og som gir en integrert økosystemforståelse. Så dette er et veldig sterkt faglig miljø, og det var en evalueringskomité som ble nedsatt av ICES. Jeg skal ikke gå inn så veldig i detalj på hver enkelt, men dere ser fra listen av posisjoner og fagområder at det var et bredt faglig sammensatt perspektiv. Og så slapp vi jo heldigvis unna disse samfunnsfagspersonene. Vi hadde en liten diskusjon med neste taler om betydningen og fraværet av samfunnsfag i Mariano. Og det er faktisk noe som vi kanskje skal ta med oss videre, uten at det var nevnt spesifikt i evalueringskommentarene. Nei, altså, det dekker kjemi, biologi, geologi, akustikk, datamanagement, og så videre, og så videre. Så det var en tungt kvalifisert og bredt sammensatt komité. Så det som denne komiteen satte opp som hovedspørsmål,
Det var disse spørsmålene her. Er programmet effektivt? Har vi levert i forhold til det som er mål og objektivt, nær sagt? Så det er en av de tre viktige spørsmålene. Så er spørsmålet, er programmet vitenskapelig solid? Bruker vi de riktige metodene, tilnærmingene? Det går på alt fra å ha den riktige prøvetakingsstrategien, riktige analysen, de riktige folkene i hele tatt, og at man stiller de riktige spørsmålene. Og er det som gjøres på linje med det som internasjonalt sett er gjenkjent som best practice, da? Og det tredje spørsmålet er, har programmet vært effektivt? Klarer vi å bruke de ressursene som vi har tilgjengelig, sånn som skipstid og folk? Har vi på en effektiv måte, klarer vi å utnytte, sørger vi for at vi har en hastighet og kvalitet i det arbeidet vi gjør? Og hvordan ligger vi an i forhold til det som kan oppfattes som de beste internasjonale standardene? Så det var jo på en måte de tre hovedspørsmålene. Så er det også en del mer sånne spesifikke problemstillinger, og det er ikke meningen at dere skal lese det. Bare for å gi et inntrykk at her ligger det en masse spørsmål under. Jeg klarer jo å lese det, så det går for så vidt på det som jeg nettopp nevnte. Så her, denne evalueringskomiteen har adressert en rekke ting. Det var en veldig interessant prosess å være igjennom. Jeg tror alle som får vite at de skal evalueres, får en litt sånn oi-følelse. Har vi virkelig orden i huset? Det er omtrent som å få besøk av svigermor. For en guds del, så vi følte vel at vi hadde rimelig orden, men det er jo alltid sånn at det kan bli bedre, da. Så noe av det som det medførte for oss, var at vi satt oss litt ned og tenkte, har vi kontroll på alt? Og vi oppdaget jo det at det var jo noen punkter som manglet, da. Så vi kjørte en liten prosess for å oppdatere oss litt der. Og så var det jo en veldig, veldig interessant og givende prosess i forhold til intervjuer, der deler av komiteene var rundt på de ulike institusjonene, og også rundt på andre brukere, og gjorde intervjuer i forhold til alle disse temaene, da. Så det var en veldig interessant prosess, og det var mye dyktige folk involvert i den evalueringskomiteen. Ja, spørsmålet i forhold til, er programmet effektivt? Og der var konklusjonen at generelt så leverer programmet de dataproduktene, de kartene og det nesten formidlingsmaterialet, som møter de behovene som programmet har. Det står forresten assumed objectives. Og jeg har ikke tenkt å gå nærmere, veldig nærmere inn på det, men det var noe av det komiteen etterlyste. Litt klarere mål for programmet. Så det er jo noe av det som vil bli tatt opp videre. Så hvis vi ser på litt mer på detaljene, så konkluderer de med at hovedmålet for programmet har vært å levere kunnskap til forvaltningen. Og da er det jo ikke minst det som Geir snakker om, ikke sant? Forvaltningsplanene. Det har vært prioritet 1. Og komiteen kommenterer også at behovene for tredjeparter, sånn som industrien, har kanskje i mindre grad vært prioritert. Og det er definitivt noe å ta videre og vurdere hva vi kan gjøre med det. Og som Signe nevner, så foregår det for tiden en brukerundersøkelse. Så jeg håper jo at alle som er til stede i salen her vil besvare den og komme med gode og konstruktive innspill der. Så noe av det som de også nevnte, er jo dette, ja, det var egentlig det jeg nevnte i sted, at ICES anbefaler styringsgruppen på departementsnivå også publiserer både kortsiktige og langsiktige begrunnelser for de enkelte områdene. Hva er det som gjør at vi i år, eller i neste år, skal inn i Svalbard-området? Hvorfor skal vi begynne med batimetrikartlegging til par 20 millioner rundt Kvitøya i 2018 da? Hvorfor skal vi opp i Reipfjorden forhåpentligvis neste år? Det vil si, vi kommer vel ikke opp på grunn av is- og fartøyproblemer, men det er en annen ting.
Så helt at det også definerer og forklarer bedre hva som ligger til grunn for de beslutningene, for hvorfor man disponerer rundt 100 millioner år på den måten man gjør, det er noe av det som etterlyses. Det stilles ikke spørsmålstegn ved nær sagt fornuften i det, men det etterlyses en mer transparent og veldokumentert begrunnelse for det. Og et annet punkt som blir anbefalt i forhold til effektivitet, det er å i større grad se på tilgjengelighet av eksterne data. Det gjelder kanskje, det var nevnt spesielt for Nordsjøen Skagerrak, der Mariano så langt har hatt liten aktivitet, men det er også veldig gyldig for alle de andre områdene. For det er nok et av de områdene som ja, vi ser faktisk på det. Vi har hatt en aktivitet allerede i 2017 på det, og vi videreutvikler den aktiviteten der i forhold til å se på eksterne data. Og da er det jo mange som sitter på verdifulle data, ikke minst oljeindustrien. Og vi er i øyeblikket i kontakt med to av de store oljeselskapene der, og håper å få til en veldig fruktbar og god prosess på det, i forhold til å få tilgang til de dataene som er relevant for havbunnen og for Mariano. Ja, litt fortsettelse på dette med om programmet er effektivt. Det er også mer sånn fagspesifikke ting som påpekes, at kanskje skal det som kommer ut fra Mariano-programmet i litt større grad kobles opp mot forvaltningens behov. Hva de sier? Dialogue process between science and policy. Og det er viktig, fordi at Mariano skal respondere på forvaltningens behov, og vi er nødt til å være sikre på at forvaltningen får det de trenger, på den måten de trenger, på de formatene som de trenger. Så det der er noe av det som starter opp også i 2018 med et eget metodeprosjekt knyttet akkurat opp mot det. Det går blant annet på dette med sårbare biotoper. Ja, er programmet vitenskapelig solid? Ja, vi får veldig god karakter på den vitenskapelige kvaliteten av arbeidet. Det er i tråd med solid scientific standards og best practice. Vi får god karakter på at resultatene kommuniseres godt ut til i form av produkter og andre, eller de produktene som produseres ut. Og vi får en god karakter på at dataen og kunnskapen gjøres tilgjengelig på en måte til alle potensielle brukere. Og i stort sett at fremtidig kvalitet og tilgjengelighet av dataene er largely secured. Så de peker vel på at det kan være noe forbedringspotensial der også. Som for øvrig allerede er langt på vei korrigert. Så kommer de opp også med en del forslag til possible improvements. Og det er veldig bra. Det hadde vært veldig kjedelig hvis vi bare fikk sånn, ja, dette er greit, dette er bra, dette er flott. Så vi får også en del veldig gode råd på hva som kan forbedres. Det er blant annet snakk om å kanskje forbedre utvekslingen av kunnskap og data internt i programmet. Det er tross alt et program som har sammenfattet tre helt ulike disipliner, og der er naturligvis av og til noen sånne gjærer mellom der. Snakk om å bruke biologiske prøver til å knytte direkte opp mot biotopkartene, forbedre de. Få inn sub-bottom profiling, det er jo et litt sånn gresk begrep for de fleste av dere, men det er en slags lett seismikk som vi bruker som geologer. Det er allerede realisert, faktisk i 2016. Sånne ting som også sørge for at biologiske prøver lagres på sprit, sånn at man kan gjøre DNA-analyser. Noe av det som vi fra NGU spesielt har sett på, men også sammen med HI, det er dette med konfidens, altså pålitelighet av kart. En har det som nær sagt, enhver tulling kan lage et kart. Men er det riktig? Altså et kart er jo alltid en forenklet gjengivelse av naturen. Vi har aldri klart å gjengi naturen helt ut. Så det snakker om hvor godt gjengir man naturen. Det er sånn at enhver tulling kan lage et kart. Men kan man stole på det kartet?
Det er et spørsmål. Og det, hvis vi ser på kartene som er på Mariano-portalen, så har vi, for å være helt ærlig, vi har veldig lite som sier egentlig noe om kvaliteten på kartene. Vi forutsetter egentlig at de som bruker kartene kan gjøre den vurderingen selv. Så det der er noe som vi bare er nødt til å bli bedre på. Det er ganske vanskelig område. Det er mye statistikk inni dette. Og skal du gjøre skikkelig sånn konfidensanalyse, så bør du helst ha en haug med prøver som du kan teste mot. Og vi skal dekke store havområder, og det er dyrt å samle data, så det er en litt sånn utfordrende, men vi jobber definitivt med det. Ja, harmonisering mellom biologisk modellering i forhold til ulike kartprodukter. Det går spesielt på biotoper og sårbare biotoper. Og både implementere og videreutvikle det arbeidet som vi har gjort i programmet i forhold til å utvikle intelligente prøvetakingsstrategier. For det er veldig lett når man har en båt, og så skal man ut og kartlegge et område, og så ser man på et kart, og så det vi ofte gjorde i begynnelsen, ser på et kart, ah, interessant, det er interessant, det er interessant, det må vi gjøre, det må vi gjøre, det må vi gjøre, det må vi gjøre. Og så kommer man tilbake igjen, og så oppdager man kanskje at det utvalget man har å prøve, er ganske sånn lite representativt. Det er veldig typisk å plukke ut de interessante områdene, og ikke sørge for at det utvalget man gjør er statistisk gyldig. Så det er noe av det som vi har jobbet mye med de siste årene, og vi kommer også til å videreutvikle det da, i 2018. Ja, har programgjennomføringen vært effektiv? Generelt, ja. Av en eller annen grunn så sa ikke de ja under headingen, for jeg har på en måte bare klippet og limt mye av stoffet fra sammendaget. En av de viktige punktene som ICES påpeker, det er dette med behovet for å se på eksterne data. Så det er noe av det som vi gjør i veldig stort monn, og det er vi bare nødt til å gjøre. Så det der blir noe av det som vi adresserer. Og her er en mer sånn detaljert på det. Det går på data fra oljeindustrien spesielt. Monitoring programs, altså typisk det regional miljøovervåkning, eller miljøovervåkning som gjøres i regi av oljeindustrien. Og så er det alt som sitter omkring på universitetene. Vi har jobbet de par siste årene med spesielt å få inn data fra universitetene. Og det er jo en av de krevende tingene, for at universitetene de oppfatter på mange måter sine data, selv om de er innsamlet for offentlige midler, som forskerens private sfære. Og det har vi full forståelse for at det har med konkurransefortrinn å gjøre i forhold til publisering, for eksempel. Men for oss så skaper det problemer, så det er noe av det som vi jobber med. Ja, ellers er det jo en del andre datasett som det pekes på, som vi kommer i større grad til å se på muligheten for å få inn og begynne å bygge opp både oversikter og metadata og tilgjengelige data. For det er jo for så vidt et poeng også, at mye av de dataene som er samlet inn i forbindelse med Habitus-undersøkelse vil ha en tendens til å bare erodere og forsvinne bort. Altså hvis ikke noen tar vare på de langsiktig, så bare forsvinner de. Og det er en enorm investering som potensielt forsvinner. Ja, veien videre. I forhold til innsamling, systematisering og tilgjengeliggjøring av både metadata og eksterne data, så satser vi på å bruke ca. 1 million, eller vi foreslår. Det budsjettene for neste år er ikke godkjent enda. Vi kjører prosjekter som inkluderer konfidens, både i 2017, og det tas også videre i 2018. Der kommer til å komme et metodeprosjekt i forhold til å videreutvikle kart over sårbare biotoper, og jobbe veldig grundig med å definere hvor er terskelverdiene for at et område defineres som sårbart. Eksempelvis Tromsøflaket. Hvor mange svamp skal det være på Tromsøflaket før du definerer et område som sårbart? Så det der er noe av det som spesielt HI vil ta videre i sammen med Fiskeridirektoratet i 2018. Ja, så jobber vi i forhold til å se på både dette med video og fysiske prøver. Noen gang konfidens er sentralt. Noe av det som ICES sier veldig klart er jo at Mariano bør evaluere og se på
alternative plattformer eller nye plattformer for visuell datainnsamling. Det går både på video og bilder. Vi har et godt utstyr, men det er en veldig sterk utvikling innenfor teknologien. Og der er en del veldig gode løsninger som er interessante, som både er utviklet i Norge, sånn som det såkalte VAMS-systemet, som er sånn kombinert grab-videosystem. Og så har man andre systemer som er utviklet av andre kommersielle aktører. Så der finnes det veldig mye interessant, og det er noe av det som vi er bare nødt til å ta opp tråden på i 2018. Og så går det også på litt på kvalitetskontroll og metodikk for kjemibiten. Og så har vi ca. 100 anbefalinger til, som vi i større eller mindre grad vil følge opp. Noen av de ser vi at dette her har ikke vi kapasitet til, eller at det er ikke så viktig, mens andre vil bli følt opp. Men dette her er kanskje noen av de sentrale. Da. Så da nærmer jeg meg oppsummeringen generelt. Mariano er et vel gjennomført program, det tror jeg vi kan trygt si. Etter hvert så er det jo flere andre land som også har gått i retning av litt tilsvarende program, fullskala store programmer med både batometri, geologi og biologi. Men som de sier, Mariano is globally unique, og det er jo spesielt det som går i forhold til å inkludere biologiundersøkelser i programmet. Så det er jo litt artig å høre at vi er globalt unike da. Det var noe vi forsåt når vi startet også. Og avslutningsvis, for certain aspects, no comparable program internationally, Mariano standards is the best facto, best available de facto. Så det er jo litt sånn hyggelig å høre, så vi føler at vi har fått en veldig god karakter, men vi har også fått veldig mange gode råd om hvordan vi kan utvikle oss, og det skal vi definitivt ta videre. Ja. Og da er det kanskje tid til det. Ja.